Hola amigos. Ja, det har blitt tirsdag, og sol og nydelige forhold i Merida. Det var i forrige uke vi hadde noen få regnbyger, ikke så mange. De spredde seg litt sånn utover 3-4 dager. Men de siste dagene nå har det bare vært velstand. Og lørdag, da var vi på, eller var det lørdag, fredag, var vi på landbruksmessen i Safra. Veldig kjekt og greit det. Da var det litt mye skyer, så de bildene og videoene som vi fikk tatt da var ikke helt fornøyde med. Så vi tenkte vi skulle ned en tur igjen i morgen, så den siste dagen, for å se om vi kan få tatt noen som er bedre, med mer sol på, rett og slett. Ellers så går det mye tursykling. Det liker vi godt, det brenner jo kalorier. På søndag så vi jo da tyskeren Vettel enda en gang vinne Formel 1. Det er ikke akkurat noe spanjoler liker, og dermed så liker ikke jeg det så veldig godt heller, da, for jeg er godt spanjoler. Jeg håper jo på Spanias store helt Alonso, men han kjører en veldig treige bil, så heter Ferrari. Ferrari, de kan tydeligvis ikke lage biler, og det står ikke på talentet til Alonso, det står rett og slett på at bilen Ferrari er alt for treig. Som sagt, altså i morgen, en ny tur til landbruksmessen i Safra, det er siste dagen. Jeg håper å få tatt noen bilder med mye sol og sånt på, for det ble litt overskyet på fredag. Regnet ikke, det gjorde det ikke, men det er stor forskjell på det. Ellers så lurer vi alle på hvor i all verden det ble av Youfriend-nettverket. Det bare forsvant det. Og jeg har ingen anelse hva som har skjedd med det. For å komme på Allfriend, da. Allfrienden er TV. Det er HTTP AETV Stavanger. Altså AETV Stavanger i ett ord. Punktum Ning, N-I-N-G, punktum kom. Der er det jo mye som skjer, spesielt i chattefeltet har vi det ganske kjekt. Og så får vi håpe at ting ordner seg da, sånn at, ja, som sagt, jeg har ikke anelse hva som skjer med Youfriend akkurat nå. Litt merkelig er det. Vi snakkes, ha det riktig godt.